her nå. Bakken rekorden er på 103 meter, tilhører Avakumova. Den satt I 2014. Med så god forhold som det er akkurat nå. Og så god form som Marita Kramer I, så kan dette bli meget, meget langt. Se på den høyden fra Kramer. Helt ned. Det blir vel nok ikke noen bakkerekord. Men seieren I hvert fall sikret for Østerrike. 98 meter. Med en avsats lavere altså enn det Krishna har hoppet fra. Har du problemer med nedslagene Kramer, men hopper så langt da at hun trenger ikke tenke på det. Da skal den saken være biff.